Hei, jeg heter Jan Erik og er samfunnskunnskapslærer. Nå skal vi se på ideologier og de politiske ideologiene som har vært fremtredende de siste 100 årene. Vi skal forsøke å utforske da hvordan ulike interesser og for så vidt ideologisk ståsted preger oss og for så vidt preger hele samfunnet i si, den retningen samfunnet vil ha. Da. Kjerneverdiene i konservatismen, liberalismen og sosialismen er henholdsvis for konservative bevare eller endre gradvis. For de liberale så er det friheten, altså både for enkeltindividet og i økonomien. Mens sosialismen den tar utgangspunkt i at samfunnet kanskje bør endres til større likhet og rettferdighet. De konservative, altså da snakker vi kan si 1800-tallets konservatisme sånn i utgangspunktet, de hadde en oppfatning av at ulike folk har sin plass i samfunnsorganismen på sett og vis. Da. Og det å endre på det var ikke hensiktsmessig. Liberalismen og de liberale da, de ønsket å fremme enkeltindivider og gjerne mennesker som utfordrer på en måte mer konservative politiske tenkere. Sosialismen dannes jo for så vidt da når industrisamfunnet blir etablert og preges litt av en tanke om at det er en ulikhet i samfunnet og det må man gjøre noe med. Og de tok utgangspunkt da i kollektivet, eller samfunnsborgerne. De konservative, sånn opprinnelig, da, hadde som sagt denne organismemodellen, da, at det er grunner til at det er forskjell på folk. Og visse autoriteter som kirke og kongemakt, den skulle på sett og vis ikke kritiseres. De liberale, de ønsker jo å bekjempe dette systemet, og politisk sett så har jo de stått for demokratiutviklingen. Det de ønsker er at makten skal deles, og ikke en sånn type eneveldig konge. Og den skal forankres, altså reglene og lovene da for et samfunn, det skal forankres i en grunnlov. Og siden de da var imot kan si, kirkemakten og kongemakten, så ville de også ha en svak stat. Og de ville også ha en økonomisk modell som var, var markedsøkonomi, hvor konkurransen fløt fritt, uavhengig av kan si, adelens posisjoner og tidligere monopoler. Private aktører konkurrerte på like vilkår. Blant sosialistene så ble det fort da, kan si, to retninger. De som vi kaller sosialdemokrater, som innså at det borgerlige demokratiet med grunnlov og medbestemmelse, det var det beste. Der handlet det om at arbeiderne skulle få stemmerett og komme i posisjon, vinne kan si, makt. Og ved makten å gjennomføre reformer. De innså også at en del av markedet må være fritt, men en del visse viktige ting, offentlige ting, som skole, helse og sånt nå, det bør styres av staten, og derfor så kaller vi det blandingsøkonomi. Kommunistene, som fikk kan si, stor oppslutning i deler av verden på 1900-tallet, de mente at den eneste veien til makt det var gjennom en revolusjon, altså en væpnet revolusjon. Og mente da at etter revolusjonen så måtte man ha en sterk stat som styrte massene inn i det som heter en planøkonomisk tenkning. Da. Altså at staten er, som definerer da, hvilke behov borgerne har. Og så har du da en variant som har hatt liten oppslutning, men som vi kaller anarkister. De var sterkt imot denne kommunistiske tenkningen om en sterk stat. De mente at du kunne ikke
måtte kaste en undertrykkende stat og innsette en ny igjen. De hadde sterk tro på individene, at individene i fellesskap klarte å måtte bli enige om hvordan det samfunnet skulle styres. Dette er kanskje mulig veldig sånn lokalt, vanskelig å gjennomføre kanskje i større sammenhenger. Hvis vi beveger oss fra si, de generelle ideologiske termene til norsk politikk, så har vi det vi kaller en sånn tradisjonell høyre- og venstreaks i norsk politikk. Det som på en måte er den borgerlige siden, de har en tanke om at enkeltindividene og friheten deres er viktig på en måte å opprettholde. Og deler av det bestående samfunnet bør være som det er. De har sterk tro på at samfunnet må styres gjennom privat eiendomsrett og et privat næringsliv. Og at dette skal være basert på en markedsøkonomi med lite offentlig regulering og fri konkurranse mellom aktørene. Blant sosialistiske partier, og spesielt da sosialdemokratiske partier, så har man en tro på at det er staten som styrer utviklingen i økonomien i samfunnet. At velferdsgodene, altså det vil si trygdesystemer og sånt, det er et offentlig ansvar og ikke noe som legges ut på anbud. Og at man tror jo på at markedet skal flyte sånn tålelig fritt, men staten må være en regulator som på en måte innskrenker og fordeler dette her gjennom et blandingsøkonomisk system da. Nå har vi sett på den tradisjonelle høyre-venstre sida, og man kan vel kanskje si at det ikke er helt sånn forenlig med dagens situasjon da. Så vi har for så vidt andre akser i norsk politikk de siste 30-40 årene. Her viser jeg jo da for så vidt dagens storting, altså og partier. Men det er sånn at det er ulike saker som forener de på tvers av gamle høyre-venstre akser. For eksempel det der med privat og offentlig, der har man kanskje en sånn borgerlig side og en sosialistisk side. Det samme gjelder jo for så vidt det med skatter. Altså skal skattene økes eller senkes, så har man en sånn høyre-venstre-akse. Når det kommer til oss eller dem, altså norske interesser, eller skal vi ta vare på eller hjelpe utlendinger, for eksempel utenfor Norge, så smuldrer litt dette høyre-venstre-aksesystemet opp. Det samme gjelder hvis vi ser på sentrum og periferi innad i Norge. Skal vi fremme byutvikling, eller skal vi ta vare på distriktene? Når vi kommer til mer sånn miljøsak og klimasak, sånn vekst og vern, så går man også litt på tvers av dette her og finner partier som nødvendigvis man normalt samarbeider med. Da. Når vi kommer til arbeidstaker og arbeidsgiver, altså hvem er viktigst, så har man fortsatt litt sånn borgerlig side og sosialistisk side. Skal vi være nasjonalistiske, eller skal vi være en del av verdenssamfunnet og FN? Der er partiene noe forskjellige. Hvor stor rolle skal religion ha, og hvor sekulære skal vi være? Så dette her er på en måte problemstillinger som kanskje også bryter litt med denne høyre-venstre sida. Og da finner man på sett og vis litt hvilke partier man står for i dag.